I avisa i dag. Vi er også på nettsiden deres, men det er en sånn plussak, så dere får ikke lest den hvis ikke dere har abonnement. Jeg og Guro kjøpte vårt abonnement, for vi ville jo gjerne lese. Og det er en utrolig fin sak. Utrolig fine bilder. Jeg er veldig fornøyd med bildene, altså. Guro likte spesielt godt det bildet der. De har til og med linka til videoen vår nederst i saken. Det kommer vel et bilde til. Ja, så har de har med kommentarer fra dere, noe som jeg synes var så utrolig fint. For da har du liksom, det er kommentarer fra som blei, av det som blei lagt ut på videoen vår. Og det kuleste er jo at de har tatt med kommentaren til Grim og Kristoffer snakker film. Det likte vi. Så der har dere saken. Første og kanskje siste. Avissaken om Norway Twins. Vi skal bestille oss litt mat. Vi er fremme på kaja, så vi skal bruke Foodora, som er en helt genial sånn leveringsgreie. For de kommer med sykkelbud, noe som bare er utrolig kult. Så skal vi se om vi får med oss hva Guro gjør, hvis Guro kan vri inn litt mer mot oss. Der, ja. Ja, Guro har allerede bestemt oss at vi har lyst på burger. Så vi skal bestille fra... Og når du laster den appen, så det her er foreløpig bare i Oslo. Men når du bestiller appen, så får du da, finner han liksom, hva heter det? Han finner hvor du er en, ja, så han viser deg liksom. Og så viser han deg hva, du da, hvilke restauranter som leverer til deg. Så jeg skal ha en cheeseburger. Sjekk vil du legge kan... til fries? Ja, jeg vil ha vanlig fries. Vanlig fries. Men jeg sjekker om du kan legge på bacon. Mhm. Noe mer på burgeren, skal vi se. Bacon. Ja, takk. Noe mer? Nei. Nei. Og du kan få glutenfri option, det er jo kjempebra. Ønsker du noe å drikke til maten? Vi har jo drikke. Ja. Legg til. Ja, der da. Så ikke den jeg skjønner. Ja vel. Skal vi se. Barbecue, du må vri inn litt mer mot meg, tenker jo. Og så vil jeg ha fries, men jeg vil jo da selvfølgelig ha søt potet fries. What else? Ferdig. Mhm. Og så, legg til. Og så da trykker vi sikkert bare på handlekurven her oppe. Yep. Yes. Kasse. Første gang vi gjør dette, så lever jeg ikke så lett. Skal vi se. I dag, nå, leverings, vippetanker. Herregud, han er skikkelig sånn der greie. Skal vi se. Neste. Vi bestiller. We are hungry. Skal vi lage maten før han kommer fra? Ja, det bør vi jo egentlig. Det gjør ikke å lage selv. Herregud, de skal lage maten før han kom fram! Åh. Kan ikke si jeg har vært forsidejente før. Så fikk vi vise dem logoen til Linda og Lasse. Det var jo veldig kult. Jeg sier alltid noe sånn. Guro skal ha sånn liten fortellingstid. Vi tenkte at vi vet at det er en del av dere som ikke bor i Moss, og som ikke på en måte får lest den artikkelen her, fordi at man trenger jo abonnent for å... Abonnement? Herregud, jeg klarer ikke å prate. For å lese den. Vent da, jeg mister telefonen. Ok. Så, hør godt etter, folkens. Storytime. Deler sin historie med verden. Med verden, faktisk. Det er fint. Tar... Vent da.
tar oppgjør med mobberne på YouTube. Tvillingene Pia og Guro Lilleberg Kildal, 31, fra Moss, ble mobbet gjennom store deler av barne- og ungdomsårene. I april startet de prosjektet Norske YouTuber mot mobbing. Pia og Guro ble mobbet fra 4. klasse til de begynte på videregående av klassekammerater, og fra 1999 til 2008 opplevde de å bli mobbet av et familiemedlem. Jeg ble kalt feit, tjukk, stygg og skolelys og mye annet. Det var hver dag, sier Pia. Mat kunne bli tatt vekk fra tallerkenen våre, og vi fikk ikke bursdagskake. Vi ble meldt på Grete Rode-kurs, og jeg ble fortalt at jeg var stygg med pannebånd og ikke kunne bruke det, forteller Guro. I dag er hverdagen langt lysere for tvillingene. De blogger på norwaytwins.com og har sin egen YouTube-kanal, N-Twins-blogg. Da de startet YouTube-kanalen sin, var det som en underholdningskanal, men for jentene er det viktig at seerne får se alle sider av dem, både gode og dårlige. Vi er ekte og trenger ikke å gjøre oss til. Det har vi fått mange tilbakemeldinger på, og det er derfor vi har valgt å være ærlige om mobbingen, sier de. Jentene ville finne en måte de kunne bruke YouTube på i antimobbearbeidet sitt. Det begynte rett før jul, da Guro tok kontakt med norske YouTubere på ulike Facebook-grupper for å høre om folk ville stille opp. Responsen var stor, og mange ble med på prosjektet del 1, «Jeg står opp mot mobbing». I del 2 lagde alle sin egen video om sin mobbehistorie. 20. april la Pia og Guro ut sin. Støtte og gode ord har ikke latt vente på seg, og enda flere har engasjert seg i prosjektet. Så langt har 29 norske YouTuber lagt ut en video på sin kanal for å støtte initiativet og for å fortelle sin mobbehistorie. Vi vil vise mobbeofrene at de ikke er alene, at folk skal bli hørt og se andre mennesker, sier Guro. For jentene har tiden under og etter mobbingen ikke vært lett. Det har gjort meg usikker. Jeg har slitt med depresjoner og tidvis sosial angst. Hvis noen ser på meg, tenker jeg at de ser eller snakker stygt om meg. Når man tenker sånn om seg selv, tenker man at alle andre gjør det også, sier Pia. Men de prøver å se de lyse sidene også. Hadde det ikke vært for mobbingen, hadde jeg ikke vært den jeg er i dag, sier Guro. Etter at prosjektet ble avsluttet, har tvillingene fått mange positive tilbakemeldinger. Dette setter de pris på. Vi vil nå ut til de yngre, ikke bare til de som blir mobbet. Vi vil vise mobberne hva de gjør. Det er viktig at de får vite hva de har gjort, sier Guro. Prosjektet er ferdig for i år, men Pia og Guro er ikke ferdig med tema. De ønsker å ta opp mobbing neste år også, men da på en annen måte. Og så har de da skrevet med en del kommentarer fra noen av dere, som jeg synes var veldig morsomt. Jeg vet ikke om jeg ser Guro, ser du? Jeg gjør noe. Kan vi se. Så det var gøy! Vi har fått maten. Det kom i sånne søte poser. I love it. Dette var helt genialt. Ikke tok det lang tid heller. Nei, og så tenkte jeg at vi fikk med serviett. De kjenner vårt. faktisk. Oh. Men det, jeg kommer til å søle inn i helledussen. Ja, altså jeg kan ikke søle på meg. Jeg tok barbecue-burger, det var lurt. Sant, og det så godt ut. Jeg tror nettopp jeg har spist den beste hamburgeren jeg noen gang har smakt. Vi bestilte mat fra Munchies i Oslo. Torgata. Jeg bestilte meg en cheeseburger, og så tok jeg på ekstra bacon. Og Guro bestilte seg en barbecue-burger. Og fy søren, folkens. Det var... altså, helt fantastisk. Altså, jeg er ikke veldig glad i sånn hjemmelagde burgere, holdt jeg på å si. Men den her var så sykt god at jeg gjorde om en gang bare, kanskje vi skal spise litt. Kanskje vi skal bestille en ny runde når vi kommer hit på fredag før vi kjører tilbake til Moss. For nei, det her var for det første utrolig morsomt å få det levert av sykkelbud. Hallo. Ja, og da må vi bare takke for maten til... takk for maten, Lydia. Tusen takk for maten, Foodora og Munchies Oslo, som lagde fantastiske gode burgere. Guro driver planlegger også, som kan få med seg resten av chipsen sin inn på båten. Så her pakkes det. Ja. Men nå sitter vi egentlig bare og venter. Hvor mye er klokka?
Klokka er 2:03, så vi kan gå bort nå og få ordne billetter og sånt. Sjekke inn og sånne ting, og så blir det å vente litt grann til før vi kommer ombord, for det skjer ikke før 3:15, tror jeg det var. Men, vi liker å være tidlig ute. Vi har massiv lugar, egentlig. Vi har fått en sånn handicap-lugar, tror jeg vi er ganske sikre på. Så vi har liksom fått verdens største bad. Vi er ganske sikre på at det er en stol i dusjen. Det er mye du er ganske sikker på, men så du har harde bevis på. Så her skal Guro sove, og så skal jeg sove her. Og så har vi til og med fått pult. Oi, oi, oi. Men det er fint, da kan vi sitte og redigere vloggen. Ja. Hallo. Ja, hvor er du? Vi er mørk som bare fin. Sånn. Jeg liker å være litt mørk. Hva synes du? Det ser veldig bra. Jeg husker ikke båten så godt. Nei, ikke enig. Men det gjør ikke noe. Sånn. Kant. Vi har ikke vært på den båten her på, hva da? 4 år? Nei, ikke for lenge. For 4. Da var det sånn noen. Det kan umulig være deilig å sitte med hodet lent i nesa. Jo, egentlig. Det var veldig behagelig, egentlig. Jeg slipper halve hodet oppe selv. Så det var egentlig veldig greit. Hva er det du leser? Kaos og Spacey. Norsk bok? Ajo. Oi, oi, oi. Nesten halvveis. Jeg leser oppfølgeren til The Rosie Project, som er da The Rosie Effect. Jeg er ikke halvveis. Jeg kommer til kapittel 6. Da er kveldsavtaket på. Jeg har på meg kjole fra Lindex og sko fra skolen. Og veske fra Pia. Jeg vet ikke hvor Pia kjøpte den. Jeg tror jeg kjøpte den på Lindex. På Lindex, ja. Så da, stort sett Lindex-antrekk da i dag, som jeg går for. Så har jeg tatt på meg matroskjolen min, siden jeg er på båt. Jeg har på meg tunika fra Kapal, er jeg ganske sikker på. Og så har jeg på meg sko fra den skobutikken vi ikke husker hva heter. Og veska mi er fra Don Donna, som jeg kjøpte på Morris. Tar vi kvelden, første dagen på ferietur. Vi har spist veldig god middag på Little Italy i dag, og hadde en utrolig koselig servitør, som vi dessverre ikke skjønte så veldig mye av hva sa, fordi hun snakket veldig dansk, veldig dansk. Enten snakker du dansk, eller så snakker du ikke dansk. Hun snakket dansk, men hun snakket veldig fort. Ja. Hun snakket dansk og fort, så vi skjønte ikke så veldig mye av hva hun sa, men hun var veldig hyggelig, så det var ikke noe negativt hun sa, det skjønte vi. Så nå skal vi, jeg vet ikke om Pia har tenkt å redigere vloggen nå, jo. Det har hun. Så nå skal Pia redigere vloggen, og så leser jeg boka mi. Jeg har endelig, nå har jeg kommet, ja, så å si halvvei, så har jeg endelig begynt å klare å henge med. Jeg synes den boka var så kjedelig i begynnelsen. Så da sier vi tusen takk for i dag, natta, takk for at dere så på, og så ses vi i morgen i København. Natta!